Er det opptak med Discord-lyd òg? Kanskje jeg vet. Kan jeg bare drikke nå, så får jeg greit å ha fullt vann. Liksom bare gjette sånn cirka der. Men nå har jeg i hvert fall blitt flink til å bruke Fang Death så fort jeg skiller den. Det er bra. Nå ble det, ja. Nå er det som skjedde i starten var at han ikke Fang Death har fort nok, og så døde petten, altså. Ja, jeg tror jeg må bare gjøre det der, altså. Dette ble deisa. De løper gjennom, men ja. Ja, nei, du får ikke, den porten kan ikke stoppe de der. Får du tatt den som kommer opp, eller? Tånt han. Shieldet mitt varer 30 sekunder, så jeg kan liksom bruke det god tid før. Ikke sånn at jeg må vente de siste sekundene med å bruke det. Hvis ikke så resetter den, nærmest. Så jeg må bare... Der dinga mer. Ideelt sett så burde han liksom hatt lagt ut en ny trap nå, og vi startet allerede, men... alle disse trapsa sine. Skal vi se. Ja, nei, jeg kan. Ja, jeg er fortsatt ut av combat, så det funker, I guess. Se da, han, hvis han klarer å få til dette her bra med å gi beskjed, så tror jeg det blir enda bedre. Så.
Nei, nå kommer Petter til å dø. Nei da, Petter lever. Nice. Perfekt, jeg tror denne ble perfekt. Altså, jeg trenger helt ærlig ikke å heale, men det er så perfekt det går. Det er nydelig. Jeg rører ingene, jeg bare står og ser på. Nei, det var noen andre. Jeg gidder ikke å bruke fokus på å gjøre damage, jeg bare... Så han kan kun legge ut en trap, men hvis den ene ryker eller går, så kan han legge ut den til. Så jeg må følge på chatten og ikke pette. Så fort han spammer. Ja, nå kommer den. Blir litt raskere på makroen sin, så blir det bra ut. Forrige så overlevde jo Petta han som er sånn under 10% oppe. Ja, ok, ja, fordi de bruker litt tid på å respawne de da. Så Petter er det nå. Jeg tror han klarte det nå. Har du den der slow-shouten? Ok, nei, sagt. Å ja, selvfølgelig. Oi, der var det mange som skjøt på Mage'en. Herregud. Survival i Vanilla var jo basically sånn melee hunter-spec. Selv en liten er jo bra med. Nei, da kommer mer, ja.
Jeg døde Petlands, ja. Jeg tror han kan klare å... Jeg tror han kan klare å pulle de uten at Petten kommer for nærme. Jeg dinger kanskje av denne neste waven her nå. 58. Går det bra? Begynner å merke litt sånn hodepine kommer, ja. Der, og så må han bare paying death wave. Kom igjen. Oh, der tror jeg vel Pette. Ja, der tror jeg. Nå kommer det til å komme i to waves, tenker jeg. Den første waven kommer fra der skilene. Og neste waven kommer da Petta hans dabber. En sånn Warlock sin... Warlock-versjonen, den var ikke nødvendigvis noe mer effektiv, men den her var mye, mye tryggere. Fy faen, de skyter bare dritmange skudd opp som liksom blir dreper. Oi. Ah, shit. Ja, nei. Nei, vi har ikke sjans. Nei. Han har klart det. Han har feing death, men han har sikkert god damp. Egentlig så hadde det vært bedre hvis ingen av dere releaset, så kunne jeg bare jeg gjøre det, fordi jeg er mindre sannsynlig at noen dauer i lavaen. Pluss at lava, jeg er ganske sikker på at lava fucker litt med durability. Altså, du tar durability loss. Jeg vil ikke si at det er verdt det for han å dra, til, dra vekk, fordi vi ikke har noen ord å komme han tilbake med. Ingen grunn, ja. Ja, fordi hvis dere bare venter en 10 minutter mens jeg løper tilbake og sånt, så trenger jeg bare å... Trenger ikke jeg å drive og heal og shield alle sammen gjennom lavaen, så kan jeg bare ta meg selv. Ganske... Ja, jeg har ikke feilet på det enda, i hvert fall. Eller jeg har vært veldig nærme noen ganger. Sånn en tikk unna, så kommer jeg akkurat innenfor. Og greia er jo at siden jeg er i, som regel den eneste som kan reste, så er det sånn... Hvis jeg dør, så må jeg løpe. Ja, fordi det er det, ja. Du må få aggro, så ikke magesene får aggro, da. Ja, riktig. Fordi, ja. De perfekte rundene, så tar ikke magesene noe damage.
Så hvis, så lenge du er i stand til å charge, så vil jeg si at det er verdt det bare for å få aggroen. Eller få mer range, rett og slett. De må også huske å bruke ice barriers, ikke... Ja, egentlig så hadde ikke dere trengt å løpe inn da, vi kunne faktisk... Nei, nå er alle inne, fuck it, da kan de... Sliten. Respawn, ja. Så stopp her. La meg bare få heala opp. Buffa opp. Vi kan ikke skippe dette her. Hæ? Men du hopper ut av vinduet, type skippe? Det här går inte, det här går inte. Ja. Okej, pröv att överleva lite. Jag måste bara dricka som jag kan. Han som er i starten når man hopper ned, så pullet jeg instantly første gang. Nå var han langt bak i der, så da var det ikke så farlig. Passe på at alle kommer. Nei, han har pack, han har pack.
Å nei, vent. Jo. Ah, shit, dette ikke så veldig bra. Nei, ok, jeg må spille. Du der? Ok, da skylder jeg deg. Skylder deg. Og henter den. Ja. Ok, så... Ja, la. Mage snart trenger ikke min. Skal ikke trenge hjelp fra meg, altså. Det Hvis de dør, så det seriøst skuffende. Jeg tror faktisk ikke de respawner. Nei, jeg i hvert fall ikke hadde gikk om sånn. Jo, vent, jo, fuck. Kanskje, jo, kanskje faktisk. Jeg husker ikke helt, men jeg tror kanskje de gjør det likevel. Jeg er litt usikker. Ok, nå går det mye bedre gjennom der de siste tre gangene nå. To gangene. Du vil ha spirit, jeg gidder ikke å gi noen andre, de trenger ikke det, utifra det, du vet. Så jeg er ikke på grunn av at de skal til. Nei, jeg tror ikke det. Nei. Ja, jeg hadde bare mytet mikken min. Der skildet jeg rett før han sa det, så da tror jeg klarer å bli diktet ganske greit, egentlig. Jeg ser liksom håpen til... Vent, oh, shit, hvor er det?
Der, ja. Uff. Nei, du er den eneste her som tåler de folka i det hele tatt. Oi, lite grann. Alle andre blir one-shotta, liksom. Kommer de nærme nok? Der ble en deisa. Vent da. Charger du ikke, men du? Det ble fortsatt smooth as fuck, så. Det ble fortsatt smooth as fuck, så. Ja, det var bra. Jeg tror ikke noen av matchene tok noen damage. Jo, han ene mistet skitlet, men that's it. Nå har jeg faktisk hunteren foran meg. Nå er det han som venter på meg. Han har lært seg nå, ja. Ok, så shield pit der er den. Ok, da skal vi... Jeg tror faktisk han fikk den til der også. Nice, big. Nei, ingen av dem tok noe. Hunteren fikk det et par skudd, og that's it. Og da er jeg... Ja, jeg skal charge. Jeg er ikke helt begeistret for at jeg er den som får månen, da. Jeg kan være... Sirkel, i hvert fall. Altså, det viktigste er at jeg ikke er square, i hvert fall. Square. Chaos Crusade, ja. Chaos Crusade. Ja, det er sånn, altså, ja. Det vi gjorde der som var jævlig bra var at vi... blinda bosser, og... Ja, fordi det kunne man. Og Fera-bossen.
og så alt det fire. Og da, når du logget inn igjen da, så var bossen bugga, så var stolen der. Så bare drepte vi dem. Så fikk vi jævla bra loot. Så vi ble sånn mega bra gear. Gjorde Black Temple da. Alt mulig rart. Det var veldig morsomt. Jo, nei, vi drepte alle på. Ja, ja, ja. Altså, vi var tre stykker når vi gjorde det, liksom. Ja. Nei da, bare, eller Petan stabba, men det er ikke verdens undergang. Lærding av henteren. Lærding av henteren. Men, ja, du starta, var du 54 i sted? Ja, det er akkurat liksom. Du har hentet den ut, så kan dere bare gå, kan dere bare ta en lur. Hun er sikkert sliten etter flytur, og du er sliten etter å ikke sove ut. Der, altså, det der, den ble perfekt, sånn, han, Kola, jeg skilde, han fengde etter meg en gang, jeg tror Petter han sover. Nei, det gjorde det ikke, nevermind. Petter der bare, man, samme faen. Oh. Dæven. Ja, der ja. Han starter å revive Petter mens det fortsatt er nydelig. Det er sånn det skal være. Ja, fikk det til nå. Ja. Når man aldri har gjort det før, så, altså jeg også sleit med fucka til min begynnelsen i forrige med at jeg drev og sleit med å glemte å shield Eye of Killrog og de tingene og sånn. Etter litt så bare blir det en nydelig bra rotasjon. Vet. Sa skilen min nå, gjorde han ikke det? Ok. Kan en time av han, ja.
Og det er derfor de vil ha deg i hjørnet, fordi da losser de... Nei, det gjør de heller ikke. Fing death, kom igjen da, kom igjen da. Ikke fuck han. Nå må han fing death det. Der, ja. Ja, fordi når han fengt etter, så tar det et sekund eller noe sånt før den pettet blir borte. Og det er derfor selvfølgelig den despawner når han fengt etter, fordi den er jo langt unna. Det er dinga du. Jeg tror alle har dinga en gang nå. En gang waven er borte, så er han på vei ned med pettet ute, legger litt trap og kan han får til dette er bra nå. Dette blir bare perfekt. Åja, lol, han er bare ikke han. Krumpa, han har ikke dinga enda. Jeg er ikke sikker på om den var rask nok, jeg tror... Nei, da vi er i combat, så det funket. Nei, fordi når han fengte etter, så er jo Petter la for langt unna, så da blir det bare borte. Jeg tror det tar av happiness, men jeg tror ikke det er like ille som at det visste dør. Og da... Ja, jeg tror det blir noe av det samme, ja. Ja. Han basically fengt dette med en gang han sa shield me, han er altså jeg rakk det ikke engang. Følg det med i chatten. Jeg må trykke shift Q for å shielde han, jeg holder shift inne, ser på chatten og bare holder fingeren over Q og bare venter. Ser ut som hele gjengen kommer sammen. Nei, loss. Åh, faen. Ja, jeg er viktigere enn han, jeg vil ikke ha det jeg gjør. Altså, det er tydelig at ikke det trengs å ha deg i hjørnet. Så jeg ser ikke noen grunn i at du skal gjøre det. Vi får det til fint nå, så... Sånn at man ser det toget med folk som kommer løpende. Ja, nei, det tviler jeg ikke på. Designet til å kjøre PUBG, jeg vet ikke om du har spilt noe av det.
Det gjør alle barn, altså. Eller ikke, ikke noe lenger, faktisk. Altså, WoW har jo, i hvert fall streaming-messig, så har tydeligvis Classic WoW drept Fortnite, fikk jeg høre. Ja, bra. Men nei, PUBG er liksom, det, det er kjent for å kreve latterlig mye. PC. Så PC-en min er ganske heftig nå, så hvis jeg skrur av FPS-cappen på PC-en nå, så... ja, jeg resetter den. Hvis jeg skrur av FPS-cappen, så ligger jeg sånn stabilt på 500 FPS. Men det er helt unødvendig å ha, fordi det bare sliter av PC-en mye mer. Basically, eller det drar mye mer enn det trenger, fordi jeg har jo 144 en skjerm, så alt over 144 er irrelevant. Oi, faen. Ja, nei, jeg drev og hørte hva du sa, så jeg fulgte ikke med i chatten. Ja, nei, jeg hører jo ikke på noe musikk her nå, fordi det er litt sånn, her må jeg få fokuset. Så bare... Ja, nei, altså, jeg har ikke noe... fuck. Det kan gå, skjønner du? Det kan gå. Jeg skiller de to, så holder... Så lenge de... Ja, det funker. Det er bare... Så lenge de skilene deres ikke breaker, så går det bra, fordi da... Blir Blizzarden interruptet med en gang. Vi kommer jo til å måtte... Det er ikke sikkert vi klarer å holde på en hel time til bare på grunn av Petans. Det kan hende Petans bli litt sinnet etter hvert. Det er helt utrolig at det ikke er blitt det enda. Jeg drev jo og sparte på alle de der red et eller annet meat-greiene, så nå var det du som sa, at jeg skulle sende det til han fyren. Men jeg bare ga det til han, ja. Det er viktig. Og jeg tror ikke det var, altså. Jo da, jo, det funket. Nei. Listen, this is going to
bli ruined for det, han. Du tar en, du må bare ta all betaling og syng gul. Gjør noe for jævla mye gul da, men strømmen går nok godt, så får han ikke spilt WoW fordi han ikke vil betale regningen. Jeg skilte han litt for tidlig, jeg bare så skilt meg i chatten. Men han har jo ikke fengt dette. Jeg tror ikke den funker ordentlig. Åja. Fett ut der var, men det samme det. Jeg har ikke noen ting å si om de kommer nær deg eller ikke, det er bare sånn 100 dverger som skyter på den gunneren sin, det er litt sånn. Synd at jeg er der. Ja, nei, bare passe på at jeg står på samme side som trappen, så gjør det litt. Jeg tror, jeg ikke helt sikker, men vi prøver uansett. Nei, han er for rask. Nei, det er ikke det jeg tror. Jo, hæ? Ok, det kom. Jeg bare spammer. Så det er jo kun flash heal på deg jeg bruker mana på, så jeg kjører bare på til det slutter å komme. Jeg er fortsatt i combat. Han er død nå. Noen ganger så tror jeg han sier shield me liksom i siste liten, og da bare sier han og instantly feng det til da. Spamma på Shadow World Pain i stedet for Flash of Heal. Kunne fort gått dårlig. Ja, det ble litt roligere enn jeg.
city sang soft and the clouds blew by. Visions of freedom in my mind. Of a desire for homicide. I'm living like Bonnie and Clyde. It's a 20 past four, sunny California. My girl's waiting. Nei, ass. Altså. Bare instant, det der. Nothing I can do. Hvordan går det med en stakkars Gary ditt, da? Det? Shit, for det hjelper jo fint litt på det med å... Altså, da tåler jeg et egen bare mindre. Det kan ikke, ja da. Tør du å spise siste åpen opp? Spiser du opp, opp den siste åpen din? Så jeg må drikke. Siden det på, ja, det basically fullt, så det kanskje ikke så. Alt har noe å si, vet du. Plutselig så du der på 1%, og da skal du gjerne hatt den siste prosenten når det startet. Det beste er hvis det greia er at hunteren hjelper til med AO1, men det beste er egentlig hvis han ikke gjør det, og så bare sømmende pent og løp, begynner videre. Men det tror jeg litt mye om igjen. Ja. Sånt. Men den kommer i hvert fall. Kommer i hvert fall. Dette en ny runde, den bra. Efficient. Nå jeg 3 bars inn I level. Krumpa må jo ha vært basically helt I starten av 54 når den startet. Han har fortsatt ikke... Nei, den var for rask. Nei? Ok, jeg tror det. Ja, nei, det gjør de. Jeg pleier bare, jeg kan bare sjekke med dem, se om jeg kan drikke eller ikke. Men jeg I combat, så de kommer. Det bare super smooth. Altså, jeg trenger ikke å være for stor, det fortsatt ganske efficient. Så hadde vi jo avtalt en bra pris, og nå skal jeg liksom være flink å stå på. Så
hadde jeg tilfeldigvis en konsertapille liggende. Altså ADHD-medisin da. Da funker man effektivt, ja. At første natta, så når jeg spilte for Joel, så hadde vi jo avtalt en fin pris, og da skal jeg liksom stå på og gjøre en bra jobb. Og da, så hadde jeg en konsertapille liggende. Konsertapille, som da ADHD-medisin. Nei. Altså, det funker ikke hvis jeg har ADHD, da blir det en annen effekt, holdt jeg på å si, men... Men for meg som ikke har ADHD, så blir jeg jævla energisk og effektiv. Det var det som gjorde at jeg kunne holde på til klokka 10. Eller halv 10. Ja, det er en vanlig ting å ha ADHD-medisin. Spesielt på universitet så er det et stort problem. For det er veldig, veldig bra til å studere med. Sånn. Men i forhold til hvordan det får deg til å føle deg, så er det veldig avhengighetsskapende. Fordi det letteste måten å beskrive er at du blir din beste deg. Altså du blir bare full av energi, du er helt i stand til å gjøre hva som helst. Om det er noe som, hvis du må beise i huset, så er det ikke det noe problem. Da bare begynner å beise det, altså ikke noe problem liksom. Jeg husker jeg tok det på jobb en dag, da jeg jobbet på lager. I stedet for å sove, fordi du kan ta det som en altså, greie at når du tar det, så kan du ikke sove. Så jeg ville være sosial, siden jeg hadde masse folk på besøk siden, ja. Så da endte jeg med å sitte oppe hele natta, og game og ha det gøy. Og når jeg dro på jobb, så tok jeg bare den før jeg startet på jobb. Og i løpet av en dag, så plukket jeg cirka, jeg tror 11 eller 12 paller. Men den dagen plukket jeg 21. Det var sånn, ja, da gikk det fort. Jeg tror det var to. Jeg er ikke helt sikker. Hvis ikke det var en, nei det var en full level, sånn et rahalt, altså ja, men det var bare på questing. Bare questa med shadow form. Eller shadow spec. Ganske så effektivt, ja. Nå er ikke det noe jeg tar mye, det er sånn jeg har tatt totalt i mitt liv, så har jeg tatt 5 piller, ja, 5 ganger. Og aldri tett opp i hverandre, fordi det er fort å bli avhengig av. En av de verre. Selv om jeg regner også mye at cola sikkert er ganske effektivt hvis du skal være flink. Ja nei, altså jeg ville nok ikke tatt noe heroin. Bare så og prøve å sitte opp hele natta. Det hadde ikke vært så bra. Nei, da, altså, da sover du. Hæ? Ja, det er ikke noe jeg kjenner til. Jeg tror du hadde blitt sjokkert hvis du visste hvor lite jeg vet om norske kjendiser. Si en norsk kjendis. Ja, greit, hun har jeg hørt om. Men ja, det er sånn nærmest ingen. Folk forteller meg sånn der, en eller annen kjent fyr på TV er sånn, hvem er det? Veldig kjent norsk komiker. Nei, jeg har aldri hørt om han. Han er spesifikt norsk for meg, bare nei. Ja,
Altså jeg starter en heal, og så beveger jeg meg. Vi er sikkert å miste håpet. For å liksom ha Kasparen halvveis ferdig. Ja, nei, det er dabba. Det er dabba pettene. På en måte. Kanskje han ene bestemt seg for å bare slikke han litt. Åh. Det ble bra. Fordi han skal egentlig pulle noen av de folka som holder de torchesene. Men de blir jo aldri pullet. Det er bare bra, eller det er ikke noe problem, det er bare så lenge ingen andre tar noe damage, så alt går bra. Jeg er ond. Det er ikke noe store summer, er det det? Just a little bit.